Jeg heter Per Roar Ekeland, og nå har Ivar og jeg snakket lenge om Eileen og mitt sitt engasjement her i menigheten. Vi flyttet hit i 84, bare et par måneder etter at kirken var innviet, og har vært aktiv i menigheten helt siden det. Og jeg var med på 2000-tallet å innføre Kulturkirken Fjell som begrep, og har sittet i kulturkomiteen siden det. Det har vært veldig morsomt å reflektere rundt hva som har skjedd i de forskjellige fasene, og hvor vi er i dag. Per Roar Ekeland er lektor, lærebokforfatter, sanger og mye mer. Han flyttet til Fjell med Eileen og deres 5 måneder gamle baby i slutten av oktober i 1984, kort tid etter at kirka var innviet samme høsten. Siden har både Per Roar og Eileen vært aktivt med i menighetens liv og virke. Per Roar forteller i denne samtalen blant annet om etablering av lokalavisen Nærkontakten, og ikke minst om Kulturkirken Fjell, navnet og merkevaren som ble startet i 2001. Navnet mitt er Ivar Flaten. Per Roar Ekeland, god dag. God dag. Velkommen til min hule her. Vi skal snakke litt om både menighetsblad, og vi skal snakke om kulturarbeid, og vi skal snakke om Fjell kirke naturligvis i forbindelse med 40-årsjubileet. Det er det som er anledningen til praten vår. Men jeg har lyst til at du skal si litt mer om deg selv, og hvordan du kom i kontakt med kirka, for du er jo drammensgutt. Så stemmer det at du var også i forbindelse med Åsia kirke, var med på greier der? Ja, da jeg gikk på videregående, jeg begynte på videregående i 74, ja. Og etter et par måneder så var en venn av meg da, i en annen klasse som spurte om jeg ville være med i et TenSing-kor oppe på Åsia, ja. Hilsing. Ja. Han var blitt invitert av en klassevenninne som allerede var med i Hilsing. Så i 74 så ble jeg med i Hilsing. Ja, og var med der i hvert fall så lenge jeg gikk på videregående. Jeg tror også et par år til. Men du bodde ikke på Åsia? Neida, jeg bodde her på Strømse, på båndet av Austadalen. Ja, ja. Nei, så det må jo bety at det var ganske attraktivt da, bort på Åsia der, når folk liksom kom fra fjern og nær for å være med på det som skjedde i kirka? Ja, hvor attraktivt det var, men det var jo et stort kor på det tidspunktet. Da hadde jeg akkurat hatt en sånn kjempeoppblomstring. Ja. Og jeg synes det var hyggelig. Men er ikke det en del av det som vi kjenner som TenSing-bevegelsen? Altså med Kjell Grønner og altså det, som var for så vidt kanskje en amerikansk greie, men som var en veldig sterk impuls som slo inn mange steder. Ja, det startet vel i 69 i Bergen med Kjell Grønner, og så dukket de opp TenSing-kor ganske mange steder, til stor bestyrtelse for mange i kirken. Det vil jeg tro. Med trommer og bass og det hele. Hilsing var ganske tidlig ute da, i 74. Ja. Så det var et av de eldste, eller et av de første TenSing-korene i Norge. Hva skjedde der? Altså åpenbart sang og trivsel, men det var også et aktivt ungdomsmiljø, vil jeg tro, utover akkurat bare øvelsene. Ja, altså, helt tatt TenSing var jo et genialt konsept, fordi det var musikk og sang da, og de som, en del som kanskje ikke hadde så lyst til å stå og synge, særlig gutter da kunne de være tekniker, og ja, det var liksom bygd et apparat rundt det der med koret. Ja. Jeg tenker jeg fortsatt den dag i dag, at hva hadde den norske kirke vært hvis det ikke hadde vært for TenSing? Det var masse folk, musikere, altså, ikke sant? Dagens menighetsråd og prestestanden i Norge. Tror jeg har mye å takke TenSing-bevegelsen for. For ikke å snakke om musikklivet i Norge. Ja, altså hele den tilveksten av strålende musikere, altså både instrumentelt og sangere,
Mange som har bakgrunn i disse TenSing. Absolutt, ja. Men det skjedde jo litt mer enn akkurat bare sang. Altså jeg vet jo at din karriere sangmessig, den førte jo til mange år i det legendariske Oslo Gospelkor. Ja. Men det skjedde nok en del mellom der. Ja, for i Hilsing så det var jo også noe av det geniale med TenSing, da, at der vi var ikke så mange gutter, men det var masse jenter der. Så vi jeg kan ikke akkurat si at vi kunne velte oss, men det var jo i hvert fall lett å finne kjærester. Ja. Ja. Og du fant en? Ja, jeg fant flere, men etter hvert så fant Eileen og jeg hverandre, da. Nettopp. I 78 var vel det. Ja. Da hadde vi hver for oss hatt andre kjærester, men så fant vi sammen da. Ja. Studier, realfag, lektorkompetanse, undervisning, hele det er også et spor. Jeg vet ikke om jeg skal si om det, men det skjedde vel noe der, altså utdanningsmessig, og lærebokforfatter etter hvert, da, ikke måte på. Ja, da jeg skulle velge liksom vei videre etter videregående, da, så et år så var jeg vel lærervikar. Det var fra 77 til 78, og så 78 til 79 så var jeg i militæret. Så fortsatt i Drammen, for da var jeg på krigskommissariatet. Ja. Og så skulle jeg begynne på studier. Og da hadde jeg, det var liksom sånn livsvalg, skal jeg bli journalist, eller skal jeg bli realist? Broren min hadde studert realfag. Ja. Og jeg hadde jo gått reallinja, så jeg hadde sansen for det, men jeg hadde også sansen for å skrive, da, allerede den gangen. Ja. Så valgte jeg realfag også, men jeg har alltid etter det skrevet. Hva var det som vippet over? Husker du tilbake hva som var logikken i det valget? Storebrors innflytelse? Ja, kanskje det. Ja, nei, det er ikke så godt å si helt. Nei, det er ikke men det finnes realister med store bokstaver. Ja. Erkerealister. Og så finnes det sånne som meg, som kanskje ikke er sånn faglig helt suverene som enkelte andre kan være, men som er mer som bretter meg ut litt i mange forskjellige retninger, da. Ja, blant annet skriving og musikk og Ikke doktorstudier, liksom? Nei, det ble det ikke. Jeg ble kansient i 84. Ja. Da hadde vi, eller 84 heter det hvis nå har jeg lært etter. Ja. Jeg sier 84 med stor frimodighet. Ja. Jeg spurte elevene mine, skjønner dere hva jeg sier når jeg sier 84? Og de gjør det. Jeg tror det. Ja, så den lever fortsatt den gamle tellemåten. Ja da, men kompetansen din var tydeligvis både god nok, og den pedagogiske erfaringen ble nok til at det ble skriving av lærebøker. Altså så formidling hadde du også da, det har jo noe med journalisme og skriving å gjøre, antagelig, eller? Ja, det skjedde en del før det da. Jo, det skjønner jeg. Må jeg spole tilbake litt her. Nei, for de har jo fortalt meg det med Haslebladet og engasjement i journalistikk, rent faktisk, altså i det etablering av et kirkemenighetslokalblad. Ja, både der hvor vi bodde på Hasle, og etter hvert når vi flyttet hit høsten 84. Og da var det jo egentlig å videreføre samme typen aktivitet. Så jobbet jeg som lærer noen år da, og i 1993 var det vel, så da var jeg litt lei etter 8-9 år som lærer, så jeg hadde lyst til å prøve noe annet. Fikk permisjon fra skolen og jobbet et par år som sånn forlagsredaktør. Ja, akkurat. Men da hadde vi, det var fra 93, da hadde vi 3 barn. Så da, og jeg pendlet jo, og fant ut at jeg tjener egentlig bedre i lektorjobben enn jeg gjorde i redaktørjobben. Og det synes jeg var litt kjipt, så da sa jeg opp den jobben da, og gikk tilbake til skoleverket. Jeg hadde bare permisjon. Men da var Reform 97 på trappene, så
husker den våren jeg skulle slutte i 95, så var det en av de andre redaktørene som spurte, Per Roar, du skriver godt du? Ja, så det gjør jeg. Helt ufiltrert, for jeg mente og mener at jeg gjør det. Ja, og så skulle det være et nytt naturfagverk som skulle settes i gang da, til Reform 97, for på det tidspunktet så hadde ikke Aschehoug noe naturfagverk for ungdomstrinnet. Nei. Og det var vel kanskje litt kremmeren i meg, at jeg begynte å regne på liksom en solid markedsandel. Hvis du tar det markedet der, så har du jo ikke bare 8. klasse, da har du 9. og 10. Så jeg sendte noen økonomiske scenarier til en god venn av meg, som allerede da hadde vært lærebok en stund. Og han hoppet jo på, og syntes dette var veldig interessant. Han hadde skrevet noe i en lærebok som jeg ble veldig sånn fascinert av. Han hadde geografi som fag. Og så, men så leste jeg noe han hadde skrevet i en geografibok. Han beskrev norske breer. Og så brøyt den litt med liksom den der læreboktonen. Det sto mektige kjemper som skurer nedover, ikke sant? Og det tenkte jeg, fy filleren, du har et skriveklo, du. Og Ivar het han. For sånn hadde jeg lyst til å formidle i en lærebok også, da, at det skulle være en tone som på en måte tar tak i elevene, da. Og få fram det spennende ved realfagene. Og så tok vi jo 80% av det markedet da. Så det ble ganske bra sommeren 97. Ja, det i hvert fall så slo det til så til de grader da. Det var vel ikke noe læreverk som hadde hatt en sånn markedsandel som det. Bare sånn for ordens skyld, hva het det verket? Tellus. Tellus. Jeg får gratulere med det sånn post festum, men la oss da bryte over til det, et annet engasjement som vi så vidt var inne på, altså skriving i forbindelse med, altså en journalistikk da, i et nabolag, som en slags næravis eller lokalavis, for med erfaringen du hadde fra Hasle, som var veldig god, altså der var det Menighetsbladet, det ble en suksess som hele nabolaget og hele området visste om og leste. Så kom du hit, og dere kom hit til Drammen da. Høsten 84, ja. Høsten 84 som familie, og du var fullt opptatt med mange ting, men du var også, og dere var også da ganske raskt engasjert i menighetssammenheng. Vil du si noe om den koblingen, hvordan det oppstod? Hvorfor dere begynte å engasjere dere i det store hele? Ja, også da, det var som sagt høsten 84, kanskje i oktober-november, og kirken var jo da helt flunkende ny. Det var ett år den da. Nei, 84, ja. Ja, det var bare et par måneder etter innvielsen. Ja, visst. Så vi kom inn for så vidt etter at hele det kirkeringarbeidet og sånn var fullført, og kirken sto der. Og så gikk vi jo på gudstjenester og sånn, og blei litt kjent med menigheten da. Og så, jeg husker ikke hvordan det var, for jeg regnet litt på det i dag, når var det kommunevalg på den tida der. Jeg lurer på om det var stortingsvalg i 85. Ja, det kan vi sjekke opp, men det kan ikke ta på Nei, men da ble jeg i hvert fall spurt da, av presten her borte, om jeg ville sitte i menighetsråd. Ja. Og så sa jeg at nå har jeg sittet i menighetsråd der vi flyttet fra, Hasle, en periode. Så nå tenker jeg at det er kona mi sin tur. Men jeg har jobbet med menighetsblad der vi flyttet fra, så kanskje, så solgte jeg på en måte inn den ideen om et kombinert menighetsblad og lokalavis da, fordi at menighetsblad her i Sogn, det var jo sånn som menighetsblad de fleste steder var, det var en sånn liten A5, eller kanskje mindre enn det også, greie, som var
det var kun til innvortes bruk, holdt jeg på å si. Ikke sant? Som jeg visste det her nå, så driver jeg og digitaliserer det, så det blir lagt ut, så folk som interessert kan jo bla litt i disse gamle bladene. Men det hadde nok ikke noe særlig appell utover den indre kjerne i menigheten. Den lille hvite flokk, eller? Ja, nettopp. Ja. Så tanken bak det menighetsbladet vi hadde startet i Hasle, og som jeg fortsatte her da, nærkontakten ble det hetende her, det var jo å kombinere kirkestoffet og lokalstoffet. Altså på en måte at det skulle leve naturlig side om side der. Ja. Og på en måte, få kirken inn på radaren til folk flest, da, for å si det sånn. Ja. Vi hadde gjort en markedsundersøkelse der i Hasleblad som vi flyttet fra, som viste at den lokalavisa vi hadde der, den ble lest av veldig mange. Uvanlig mange. Det var et sånt markedsføringsbyrå som gjorde den undersøkelsen. Ja. Så du visste at dette funket? Ja, i hvert fall tyda jo resultatene der på det. I Drammen så hadde vi jo 2 lokalaviser da, vi hadde Drammen og Fremtiden, men ikke noe som var så spesifikt Strøms og Austad fjell. Nei. Så tenkte jeg at det kunne funke her også. Og så hadde vi tanke om å sette annonsesalg, det jo litt dyrere produksjon, annonsesalg ut til en profesjonell selger. Ja. Så som da kan selv om da selgeren selvfølgelig skal ha godt gjort for det, så hvis det genererer større eller netto større inntekter, så jo det bra. Men da må blad ha appell, liksom. Ja. Men dette fikk du jo da åpenbart gehør for. Du hadde et markedsføringsmøte i menighetsrådet, og begge deler da, på en måte, altså både at Eileen, kona di, fikk plass i menighetsrådet, og du gikk inn som en, skal vi si, pådriver, eller inspirator, eller medarbeider i det nye menighetsbladet. Ja. Og det førte jo til flere årganger, og til en 7-8 nummer, altså i en litt større størrelse, det som heter tabloid størrelse nå, som gikk altså ganske mye større, og en helt annen flate å lese på. Ja, med mer bilder, og for så vidt også mer, eller større annonser. At det ikke var de der små frimerkeannonsene som åpenbart folk hadde kjøpt bare for å støtte opp, ikke sant? At det kunne være litt interessant for folk faktisk å annonsere der. Nå det jo ikke veldig mye næringsliv i Austafjell-området da, men det veldig fascinerende å lese. Altså, i utgangspunktet så det kanskje litt sånn dårlig stoff når avisa ny. Men når du ser på det nå, så mange år etterpå, og du ser faktisk bredden og hvem som da var både interessert og støtte, så klart, men så det gir jo en type nærhistorie som ganske fascinerende. Men kan ikke du si litt om prosessen, hvordan dere jobbet? For her var det jo det var flere av dere i den redaksjonen. Og hvordan fikk dere et stoff? Hvor mye ble det reflektert det som skjedde? Nå kan folk også se det etter hvert da, jeg legger det ut. Men hva tenker du var stofftilfanget? Nei, altså vi var jo vanlige mennesker som hadde jobb og registrerte jo litt hva som skjer rundt oss. Det var å bruke øya da. Ja. Og rett og slett se, oi, nå har de begynt på en eller annen byggeprosess der, eller følge med litt i byen, ikke sant, hva skjer. Så det var ikke noe sånn, vi hadde ikke noen tipsere. Det var å være kreative selv. Balansen da mellom det kristelige, altså forkynnelsesstoff for eksempel, markedsføringen av kirkas ting i forhold til rett og slett en reportasje, speilefunksjon. Ja. Nei, det var tenkt at det skulle være 50-50. Ja. Om vi greide det, noen ganger greide vi det vel, og andre ganger ikke kanskje, men Det var jo et kjempeflott oppslag da, på det første nummeret med Morten Harket, liksom, som var dratt utover hele forsiden nesten, med kateketen, Odd Gusrud.
Ja, fordi Morten er jo nevø av Åse og Olav Harket. Ja. Fetteren til ungene deres, da. Og da hadde jo A-ha, skal vi se, dette var altså i 85. Da var vel, jeg husker ikke når A-ha tok av, ja, men han var jo verdensstjerne. De var definitivt hotte. Ja, det er jo nesten det største popnavnet vi har hatt i Norge, ikke sant? Så det at Morten Harket da kom til Klubb 90 her, det var jo en sensasjon i seg selv, og den holdt vi jo helt tyst om til lokalavisene, for den nyheten vil vi ha selv. Så det ble jo hovedoppslaget i det første nummeret. Definitivt, ja. Ok, vi kunne si mye om det med både journalistikk og avisfunksjon, fordi det har jo gått i bølger litt grann. Hvordan den kirkeposten, eller hvordan nærkontakten, eller den type menighetsblad har fungert her oppe. Og det har vært flere tiltak ut gjennom, jeg kjenner jo en del av det, men nå finnes det jo ikke en eget menighetsblad. Og heller ikke noe lokalavis. Altså det har jo forandret seg brutalt, hele den mediesituasjonen, og nå er det jo stort sett nettet vi bruker, og nyhetsbrev og sånne ting. Men jeg har lyst til at du skal si litt mer om det møtet som dere hadde med menigheten da, for det er jo kirkesyn er noe en ting, ikke sant? Teologi, hvordan den tenker kirka skal være, og det var jo da i en overgang dette her, fra et veldig engasjement med kirkeringer, som du nevnte, og de har lykkes på en måte, om ikke alle odds, så i hvert fall mot ganske mye motstand, for det ble spørsmål om hvordan kommunen skulle prioritere samfunnshus eller andre funksjoner i en relativt ny bydel. Og så lykkes det, og det var stor fest da i 84, i august, når det ble åpnet, og dere kom inn da. Hva tenker du var situasjonen da? Hva var forskjellen på Hasle for eksempel, og det menneskelivet, det som dere var med på der, og Fjell? Hvorfor gikk dere inn? Altså, Eileen skal jeg snakke med senere, men Eileen gikk jo inn i menighetsrådet, og det måtte jo være ganske mye entusiasme og mye greier. Ja, altså det var et veldig flott møte med Fjell menighet. Vi hadde jo fått vårt første barn, han ble født i mai 84, bare 5 måneder kanskje før vi flyttet hit. Og så kom neste mann, eller jente, i 86. Så vi var liksom i den produktive fasen, for å si det sånn. Det var småbarnsforeldre, rett og slett. Småbarnsforeldre. Og yrkesaktive. Og når vi var på gudstjenester i Fjell, så var det jo, det levde. Det var flotte gudstjenester, og et kvarter ut i gudstjenesten så gikk toget med søndagsskole. Nå begynner søndagsskolen, ikke sant? Et stort skilt som vandret gjennom kirken og ned i underetasjen, og der var det søndagsskole for ungene. Mange unger. Mange unger, ja. For folk sendte en tida, som det sies i sånne gamle filmer da. På den tiden var det enda slik at menneskene sendte barna sine på søndagsskolen. Jeg vet ikke om når akkurat, jeg husker ikke, kan ikke tidfeste liksom når den der store endringen på fjellområdet skjedde, hvor mange norske flyttet ut, og kanskje til Konnerud og andre steder, og mer folk fra andre land flyttet inn, men den var nok godt i gang allerede da. Bjørg Norud knytter jo her til noen enkeltfamilier som var sentrale, barnefamilier som var sentrale, men som fikk for lite plass i blokkene, og som da fikk tomter, og sånn at det var og jeg ser for meg at det var en ganske stor bevegelse av familier som flyttet fra blokker og litt trange boliger opp til nybygde hus på Konnerud. Og at det der men akkurat når det var vel gradvis, vil jeg tro, men etter hvert så ble det såpass mange ledige boliger der at det ble tilgjengelig for de gjestearbeiderne som het den gangen, eller tyrkiske familier. Og også for kommunen da, som sånn sosialboliger. Og det endret jo karakteren til hele området. Så fra at når engasjementet for
lokalkirke starta, at det var et klar majoritet av norsk befolkning, så i den andre enden av den prosessen så var vi jo i klart mindretall. Og det gikk jo over ganske mange år, altså, Ja. så det er ikke lett å finne bruddpunktet akkurat. Nei da. Nettopp. Neida, men vi synes vi kom inn i en veldig flott menighet, og gledet oss jo til å kunne sende egne unger Ja. til søndagsskolen, så det var jo mye av med en gang du får unger, så begynner du å tenke på deres framtid, og Ja, hva slags ja. oppvekst skal de ha. Men etter hvert utover 80-tallet så starta jo den sørgelige prosessen da, med at flere og flere trakk seg ut Ja. på grunn av konflikter som oppstod. Ja. Samarbeidsforhold som lugga veldig. Og en del frivillige forsvant. Ja. Så når våre unger var kommet i alder at nå kunne de begynne på søndagsskolen, eller kanskje i et barnekor eller noe sånt, så fantes det ikke lenger. Nei. Når jeg en gang skal tenke tilbake på livet mitt, så er det en av de store sorgene. Og vi var ganske sinna oppover på sjefen. Hvordan kan du gjøre dette her? Ikke sant? Så det var vondt. Ja. Det var et sår. Ja. Jeg synes vi kan du skal si litt mer om det nå, hva du tenker om det nå, men midt oppi der så var det jo flere initiativ med kor, altså ikke for dine barn, for at de var for unge, men det var et gospelkor der, det var et barnekor, det er noe som heter Syntax. Fjell Gospel var jo på begynnelsen av 80-tallet. Ja. Der spilte jeg piano først, og så dirigerte jeg det vel en periode. Ja. Og det var flere som Arve Vik Andersen var inne som dirigent. Og det var jo Ove som var første menighetsrådsformann, og Svein Helgerud som var voksenlederne, og la veldig til rette for det. Ja. Når kirken var bygd, og det liksom startet et ungdomsarbeid, så var det Klubb 90, og ut av Klubb 90 så sprang det ungdomskoret som het Syntax. Ja, nettopp. Ja. Så akkurat når Syntax startet, vet jeg ikke, men det var ganske tidlig det. Ja. Vet ikke hvor mye kontakt eller kunnskap hadde du, eller erfaring hadde du med Klubb 90 og det Syntax? Om du bare sier det fra din vinkel, for jeg skal jo snakke med folk som har vært mer inne i det. Jeg var aldri en del av det. Nei. For jeg hadde vært dirigent i Fjell Gospel, ja. Og fortsatt etter hvert som dirigent oppe i Hilsing. Ja. Så jeg var med der. Ja. Og så i 88 så sto jo denne berømmelige annonsen for et kor som skulle starte i Oslo da. Et sånt elitekor. Ja. Tore Aas som satt inn en annonse i Vårt Land. Og da var du på? Ja, det hadde jeg lyst til. Ja. Det store i Norge hadde jo vært Tvers med Arnold Børu, og det Arnold var kjempeflink, men kjente meg ikke igjen liksom i hans tekst og teologiske univers da. Men i Sverige så hadde vi korallerne. Ja. Og det var jo et helt annet kaliber, ikke sant? Ikke bare musikalsk, men tekstlig også. Jeg husker så godt, jeg gikk på Sagvold Folkehøgskole i 74. Da spilte korallerne hele tiden, vet du. Ja. Korallerne var helt fantastisk. Ja. Lars Mørlid og Peter Sandvald. Ja. Så jeg tenkte det kunne være veldig moro å være med i et sånt noe tilsvarende. Ja. Så jeg var stilt opp på prøvesang i Oslo og sånn, og ble med der. Ja. Og da, det var vel i 88, og i 89 så fikk vi tredjemann da. Ja. Og da, det var jo umiddelbart temmelig mange konserter i året, det var mange reisedøgn. Så Eileen var jo da trebarnsmor i jobb, og på det tidspunktet tror jeg vi var blitt menighetsrådsformann. Ja.
Så det prøver vi å fortelle til ungene våre når de nå har småunger selv, at det ikke noe motsetning mellom frivillig arbeid og være småbarnsforeldre. Jeg tror det litt andre tider nå. Altså vi begynner å bli litt sånn gråskjegga, eller gråhåra begge to, og selv snakker jo med våre barn og barnebarn og sånn, men barna, vi undrer oss litt over det, også om vi var så utrolig mye tøffere, eller om det er verden som forandrer seg, eller hva det for noe. At det liksom, det virker som det er mye tyngre nå. Ja, men det er noe så. Men Dette var litt sånn gammelmanns refleksjon. Det er typisk gammelmanns refleksjon. Men i hvert fall så kan vi jo se på veggene oppe i huset deres, at her henger det noen platetrofeer med salg på, så det må ha vært elektrisk morsomt å være med i denne gjengen der. Det var veldig gøy, musikalsk spesielt da, fordi det var noen konserter som var helt magiske. Men det klart, det var også et miljø som var folk fra Oslo Kristne Senter, baptister, mange pinsevenner, og en og annen statskirkefyr da, og der var jeg. Så hver gang vi snakket om oss selv, liksom, så vi så forskjellige, så var alle enige om at Per Roar en av dem som gjør oss så forskjellige. Akkurat. Ja. Ok, nei, men altså den musikalske impulsen og interessen, og den driven du har for musikk og kultur, åpnet jo et nytt kapittel, men kanskje først... La oss heller si noe om, for det var jo, nå avbryter jeg meg selv her, men kulturkirkebegrepet og den ideen om å åpne opp kirka i større grad enn før, for folk som ikke var vant til å gå der, det kom jo som en slags refleksjon etter at en har følelsen av at kirka var ganske, om ikke tom, så i hvert fall at det hadde skjedd ting som gjorde at det overhodet ikke var sånn som det var ved begynnelsen. Si litt om den følelsen der, og hvorfor det her kom i gang. Ja, altså den menigheten vi flyttet inn i 84, det var et voldsomt engasjement. Og utover 80-tallet så ble det konflikter med både ansatte og en del frivillige, sånn at folk trakk seg eller sa opp jobber og sånt noe. Så når det kom fram til 90-tallet, så ble det jo, kan du si, den konflikten ble løftet opp til bispedømmenivå da, og preget i stor grad 90-tallet. Og det ble en rettssak som også det ble vi bør ikke gå inn på det nå, men poenget var at det var få frivillig igjen, for få som gikk i kirken, så forandret seg veldig fra den kirken vi hadde flyttet til, da, eller menigheten vi hadde flyttet til. Og jeg hadde jo da vært aktiv i TenSing og i gospelkoret mange år, og tenkte for å få folk til kirken her, så må vi kanskje gjøre noe mer enn bare det å ha de tradisjonelle kirkelige aktivitetene. Så hadde jeg jo sunget, vært med på konserter i Kulturkirken Jakob i Oslo, og tenkte at kanskje vi skal lage eller introdusere det begrepet da. Vi hadde nok noen kulturarrangementer også før det, men da vi lanserte begrepet Kulturkirken Fjell, det kan jeg tidfeste til 19. oktober 2001. Da var Erik Bye og Willy Andresen på besøk hos oss. Og da, samtidig med den konserten, så lanserte vi begrepet Kulturkirken Fjell, og tanken var liksom å få folk tilbake til kirken. Kanskje ikke hver søndag, men i hvert fall at kirkerommet ble fylt, da, at folk fikk et naturlig forhold til Fjell kirke. Og forhåpentligvis gjennom det så kunne vi få litt flere, fylle benkeradene igjen, for å si det sånn da.
Så det starta nok før den Erik Bye-konserten, men det var da det begrepet ble introdusert. Ja. Nei, så sånn sett jeg har jo tenkt på det som, altså vi har snakket om kirkemødre her, om de som sto for kirkeringene og sto veldig bak der, men du er jo en slags kirkefader du var på et vis, altså med introduseringen av kulturkirkebegrepet, og ikke sant, med en ny logo, det kommer sikkert samtidig. Ja. Den karakteristiske signaturen av kulturkirke. Ja, for da jobbet hadde jeg en ny runde hvor jeg jobbet i Aschehoug og fikk en av formgiverne der til å se på den gamle opprinnelige logoen og kna den litt, og så lage Kulturkirken Fjell. Ja. Og den har vi jo brukt, den er blitt brukt etterpå i stor grad, og er nå en slags signatur som jeg tror ganske mange her i Drammen nå assosierer Fjell kirke med, som en arena for kvalitet når det gjelder altså kulturformidling, og at det er et hyggelig sted, ikke minst. Altså det og fordelen med kirka er jo også at den har denne peisestua og arealet som gjør at det er mulig å oppleve både innhold, gudstjeneste, kulturkonsert, og så prate, sitte sammen. Det er jo et begrep som det kan legges så mye i, kulturkirke. Men det var jo også i bakhodet at det var så mange kulturer som etter hvert flyttet hit til Fjell, ikke sant? Så jeg synes det fanget opp så godt både kirken og bydelen, da. Ja. Og kunne fylles med mye ulikt innhold. Du var selv inne på det her med skal vi si, teologiske nyanser innenfor Oslo Gospelkor, at det var litt forskjellig hva en la i det, og hva en formidler når en formidler evangeliske tekster og kristen tro. Og det er vel noen nå som vil kunne si at jeg tror det var Gjesdal, det som er sitert på da, at han hadde sett for seg en katedral, men så ble det en kaffedral. At det er en slags degradering, eller noe som er litt mindreverdig på en måte, hvis du går vekk fra det sentralkirkelige med gudstjenesten og kirkelig seremoni og det som har med kvalifisert skal vi si, gudstjenesteliv å gjøre, og at du åpner opp kirka for et større menneskelig rom, da, altså at det blir og der har jo også fått responsen at det som politikerne ville ha først og fremst, altså et samfunnshus, at jeg ser på det som en stor kvalitet, at det også er en del av Fjell kirke. Ikke sant? At det er et åpent sted som er en kirke, men som også er et åpent sted. Men noen vil si at det der er en slags svekkelse av det som den er for. Og var det mye motbør liksom, på den tanken, og på den profilendringen, om du vil? Ikke mye, men ja, det var jo noen reaksjoner på det. Kanskje det følger litt sånn generasjons alder, rett og slett. Og litt hvordan man er vokst opp, hvilket forhold man har til kristen tro, hva man har fått det gjennom oppveksten. Men det er klart noen krefter syns at det var litt skeptisk til den veien å gå, da. Er det det vi skal drive med? Ja. Mens jeg tenker jo at kanskje vi skal drive med det også. Ja. Jeg tenker at det er veldig viktig å bygge ned den terskelen til kirken og alminneliggjøre det å gå i kirken, da, for mange. Da kan vi også håpe at vi får med oss flere på den mer sånn spesifikt kristne arbeidet vårt. Men det er klart, det var et veivalg, det. Og de reaksjonene på kirken som er blitt en stor kulturarena, det er jo, de reaksjonene er jo der fortsatt, det med at mange reagerer på alt det statskirka driver med, på en måte da. At det ikke bare er det kristeliøse, liksom, som, Jeg synes ikke det er noen motsetning, da. Jeg synes det kan gå hånd i hånd. Nei, og jeg tror kanskje at det har sammenheng med, som du sa, tradisjon, og kanskje hva folk er blitt vant til opp gjennom
sin egen relasjon til kirka. For det er jo ingen tvil om at det norske kirke sin profil og det som også speilet i den veldig store bredden av profesjoner som jobber i kirka nå. Så at du har kateketer som jobber med utdanning og undervisning, du har diakoner som har med det sosiale arbeidet å gjøre, og nå etter hvert også det dialogiske, altså at man bryr seg om å snakke med folk som ikke tror akkurat som en selv, men for å fordype både sitt eget og forstå mer av de andre. Så det er en del av det spesifikt kristelige. At du kan ikke si at nei, det kristne har med gudstjenestepraksisen å gjøre, bare. Og det tenker jeg jo, og opplever jo at Fjell kirke, da, blant annet med den innsatsen som du har lagt inn i det, og etablering av kulturkirka, er et veldig solid bein som skaper en mulighet, for å si det sånn, en anledning for folk til å komme seg inn i huset, og oppleve det som et ok sted å være, rett og slett. Ja, og jeg tenker jo også at sånn som jeg ser på det, altså vi er jo mennesker, vi er ikke bare kristne. Vi lever et helt liv. Vi er opptatt av politikk, vi er opptatt av musikk, vi digger ulik musikk, ikke sant? Vi er opptatt av bildende kunst, vi er opptatt av mange temaer som rører seg i tiden. Altså jeg synes vi kunne bringe inn enda mer av menneskelivet enn det vi kanskje tradisjonelt gjør. Vi er jo vokst opp i en ganske sånn pietistisk tradisjon. Men kristne folk har også fått unger, så tydeligvis så driver man med den type aktiviteter, ikke sant? Så jeg mener at det er så mange sider ved menneskelivet som hvorfor skal vi ikke kunne bringe det inn på en ordentlig måte i kirken, da. Nei, jeg tenker jo det, og opplever vel også at det er nettopp den norske kirkes ønske om å ta det tilbake, da, i den grad det har vært borte, og si at ja, men vi er mennesker. Grunnleggende sett så er vi mennesker. Og kristen tro og Jesus er jo universell på den måten. Altså hvis vi leser de tekstene, så er det ikke tvil om han lurte ikke om folk var jøder først og fremst, og så begynte å snakke med dem. Det er snarere tvert imot. Så hele den der ideen om at en først og fremst skal være innovervendt og dyrke det kultiske, som man sier, altså gudstjenestelivet og bønnelivet, og være liksom sentrert innover først og fremst. Hvis det blir en motsetning mot det å være utovervendt, og min presterolle er jo det fynnordet, det liksom statementet som blir sagt til slutt, er jo gå i fred, tjen Herren med glede. Altså det som skjer ute er jo, livet er der det gjelder. Så i den grad vi klarer å få til det, og i den grad menighetsråd og frivillige og de ansatte klarer å få realisert det, så er vi jo på rett vei. Men hva tenker du som observatør nå da? Du sitter jo fremdeles i kulturutvalget, Per Roar. Du er aktivt med, og Eileen sitter fremdeles etter mange år med noen pauser og sånt som menighetsrådsleder. Så dere har et djupt og et sterkt engasjement og bruker mye tid på dette her. Ja, det gjør det. Hva ser du nå? Altså, hva er utfordringene nå, tenker du? Når du ser hvordan denne kirka som du har vært med og skapt, og arbeidet du har vært med og skapt, hvordan det utvikler seg. Hva ser du i dag? Jeg synes jo det er veldig mye positivt som skjer i Fjell kirke. Det er blitt mange frivillige som er med. Så vi er veldig glad i denne kirken. Vi er etter hvert blitt såpass gamle at vi vi ser oss som etter en leilighet i stedet for det huset vi bor i. Og jeg begynte å kikke liksom i hele byen, jeg var på Finn, men Eileen begrenser det til 30-34, vil bo her. Og da, alright. Og det har jo med kirken å gjøre, og fellesskapet vi opplever der. Så vi opplever det som veldig meningsfylt. Jeg har tenkt på det når jeg har holdt på med disse det er jo mye
styr da, når vi skal liksom få et kulturarrangement på beina. Hvorfor holder du på med dette fortsatt? Og det klart, fra starten av så var det vel liksom litt sånn en liten del å ville vise liksom se her da, hva vi får til. Altså litt sånn på en måte være litt flink da. Men det moro. Ja. Og kanskje liksom, hva motoren i det vi driver med? Jeg vet ikke om det sånn for alle, men det kanskje en sånn liten komponent av det at man har lyst til å vise fram og skape noe. Det jo en stor parentes, men jeg har veldig glede av den teksten til Alf Prøysen som heter Spelledåsa. Ja. Hvor det Bæsmor hadde en spelledåse, ikke sant? Oppå der så var det en danser og fele som spilte. Ja. Og så var det en av disse ungene som lurte på hva det var som dreiv den der spellemannen da. Og var liksom nedi med hårnål og for å liksom se nedi der, og da gikk jo fjæra da, og dermed så var hele spelledåsa ødelagt. Ja. Og da var liksom Prøysens konklusjon, vi noen spelledåser alle sammen. Ja. Og hva som driver spelledåsa, slike ting har vi ikke noe med, sier han i den teksten. Ja, akkurat. Altså og det snakker til meg. Skal kanskje ikke pirke så mye i det, hva som driver, men nyte tonen i ny og ned, som det står i den teksten da. Ja. Kanskje det litt sånn naivt å tenke sånn, men ja, jeg har tatt til meg det og tenker at du kan ikke analysere det alt for mye, men det moro å holde på, og vi nyter tonene ny og ned, for å si det sånn da. Ja. Ja, nei, men det gir mening, og for meg også handler det om flere ting samtidig. Altså, vi et nabolagssted. Kirka ble bygd med et stort engasjement av folk som ville ha et sted å samles i en relativt ny bydel. Så går tida, så vi gjennom bølgedaler kanskje. Vi har gode erfaringer og også mye krevende. Og jeg vil jo si at det som rundt oss nå, Per Roar, ganske krevende. Altså vi skal ikke understreke det for mye, men at vi i en sammenheng i verden, og det jo ikke nytt heller. Altså det har skjedd ting rundt oss i verden som ganske skumle, og som det nå, altså i kanskje enda større grad enn før. Og da det jo veldig viktig at en faktisk har et sted, og har en samling, har folk rundt seg. Ja, men rundt seg også, som en kan være sammen med og jobbe sammen med meningsfulle ting. Altså at vi tror på at det faktisk har en effekt, en betydning. Ja. Og det tenker jeg også interessant, og når du snakker om den drivkraften, så det en ting, men hva det vi tenker å oppnå? Altså hvorfor driver vi? Det innadvendte en ting, at vi har glede av det, og uten at vi har glede av det selv, så vil det ikke være noe mening. Da vil vi gjøre noe annet heller. Ja. Vi kan ikke piskes fram til å gjøre ting for at noen sier at det viktig. Nei. Så frivilligheten jo en sånn virkelig ting. Det må jo være frivillighet som basert på at noen har lyst til å gjøre det de gjør, som frivillige. Og hva viktig da nå? Altså, vi har snakket om den utviklingen fra familier som flyttet til Konnerud, ikke sant, og som aktive der nå. Nå vi her, det større innslag av folk som ikke går i kirka, som har andre steder å gå, og som ikke går noe sted i det hele tatt, kanskje. Så hva da de 10 neste årene i Fjell kirke? Vi ser jo at det ganske mange som har enda mer grått hår og lengre skjegg enn oss, Per Roar. Ja. Det vi i hvert fall konstaterer da, at kulturkirken med alt, både av arrangementer og hele katedralkonseptet, jeg synes det burde vi jo begynne å bruke litt mer, katedralen på Fjell. Ja. Men altså at folk opplever en varme, folk opplever å bli tatt godt imot der, både publikum på konserten, men ikke minst artister og sånn som kommer. Så det en god stemning som
preger Fjell kirke. Sånn sett så synes jeg det fungerer, og at vi får en del nye frivillige, men det er klart det er veldig mye grått hår, som du sier da. Jeg begynner å bli grå selv, så det er en stor sak, altså, fordi TenSing fungerte jo som en inngang for veldig mange ungdommer til kirken. Og etter hvert som musikk har utviklet seg og sånn, så er det ikke så like mye melodi lenger i mye av det som lages av musikk. Og jeg tror på en måte ikke vi i kirken har knekt koden for hvordan skape et fint møtested for ungdommer også. Som jeg sa om det med TenSing, det var et såpass breispektra arbeid da, at også de litt tøffe gutta som likte å skru, ikke sant, kunne holde på med teknikk og kanskje lydanlegg og sånne ting. Og det ble mye kjæresting der, og det er flott det. Altså det var en del av det som gjorde TenSing spennende, og det var en arena for å liksom å eksponere seg. Så satse på musikk, dans, ting som ungdom vil være med på. Vi har jo gjort noen forsøk opp igjennom. Vi startet en KRIK-gruppe, Kristen idrettskontakt, og det fungerte noen år. Men det der er jo ikke en spesifikk Fjell kirke-utfordring. Nei. Det er en utfordring for hele Kirke-Norge. Ja, jeg tenker jo ikke bare for Kirke-Norge, men for enhver som driver den type virksomhet. Jeg tror ikke moskéene er så veldig mer stelt heller. Altså når det gjelder akkurat kontakten med de unge og sånt, så det gjelder jo så klart å sette fingeren i jorda og vite hvor en er hen, og hva en er til for. Så jeg vil jo si for min del at den kjernen av at vi faktisk er kirke, og har den grunnimpulsen som er eldgammel, og ikke akkurat spesielt kioskveltende, ikke sant? Det er tradisjoner, en må liksom bli vant med det, en må gå i det for å bli kjent med det. Det er en lang avstand fra min erfaring av Oppdalskirka, sammen med foreldrene mine, ikke sant? Der det tilte stokkelag og kvister og kjeder med verre, men allikevel så blir du med på noe som setter seg, og som gjennom livet da kanskje har en impuls. Og det er noe som er, skal vi si, kall det kjedelig da, eller fremmed, eller merkelig med det. Og jeg har jo av og til tenkt som så at, ja, men kanskje er det det, altså at her må vi jo holde fast på de gamle tingene som har den veldig gamle og slitesterke impulsen i seg. Ja, det er helt opplagt at vi må. Ja, og at alle de forsøkene som er gjort også opp gjennom, tenker med liturgi og endring av musikk og sånt, at det er fint, det er ok, men det er ikke der kampen står. Det går på å ha og da tror jeg nettopp på den mangfoldige varianten som Kulturkirka sier noe om, og som dialogarbeid handler om, som vi har jo ikke sant, Forandringshuset hos oss, som har vært i mange år, åpent for alle elevene på ungdomsskolen som går til kaffe på torsdager. Alt det der som åpner huset, og som viser oss hverandre som empatiske og interesserte i hverandre, det er nok en grunnsak, og så er det veldig spennende å se fremover. Hva er det som blir neste utfordring og neste fase? Kanskje må det finnes en ny sånn ting, eller en ny impuls som kan være en ny slags kulturkirke. Jeg gleder meg jo veldig over altså at jeg er kommet i gang et ordentlig barnearbeid igjen, som Galina driver, med småunger som krabber rundt på gulvet, og hun krabber med dem. Altså det manglet på 90-tallet når Erlend og jeg hadde våre barn. Men det å ha et barnearbeid, det tror jeg er veldig sentralt da. Og som kan kanskje, hvis du da kan lage en forlengelse av det til litt høyere aldersgrupper også, sånn at for det genererer både ungene selv for en tilhørighet, men også foreldrene etter hvert da. Så det er nok en kombinasjon der, og det løsner jo egentlig
først når vi begynte å servere mat, altså at, det var at folk kom rett fra barnehagen og fikk middag der, slapp å gå hjem, for det kommer jo hjem først, og så er det ingen som orker å gå ut igjen, liksom. Nei. Men det er jo noe vi erfarer ellers i kirka også, at kirkekaffen etter gudstjenestene, som en sosial arena, at nabokaféen med vafler og suppe for ungdom, og så videre, at det med måltidsfellesskapet, og nå også møteplassen, som er en kombinert kulturarena og en lunsj, for folk som har behov for det på tirsdager en gang i måneden. Altså sånne arenaer da, som nettopp gir plass for det hele mennesket. Og er kanskje et svar på et behov på en eller annen måte, som da ikke handler om tradisjon og holde fast på det vi har gjort før, men se de nye mulighetene. Så kanskje dukker det opp noen unge folk igjen som ser enda en ny variant, sånn som du og Eileen gjorde da dere kom i sin tid. Ja. Men det er en stor utfordring å få liksom, hvordan skal dette leve videre? Ja, ikke svar på det, men vi må jo bare forsøke å videreutvikle det vi allerede jobber med, kanskje. Ja. Og holder på med. Tror vi på det vi driver med, og synes vi det er fint, så tror jeg det er et veldig godt utgangspunkt. Ja. Så får tida vise hvor vi havner etter hvert. Ja. Så. Jeg har jo hørt i en sammenheng, det er liksom 2 viktige argumenter mot enhver endring, og det er at sånn har vi aldri gjort det før. Det er den ene, eller motsatt, sånn har vi alltid gjort det her. Ikke sant? Det er å kanskje unngå de grøftene der da, men være litt åpne for å tenke litt nytt. Ja. Og min observasjon er jo at det ofte kan være konflikter, altså ytre press, som gjør at en må tenke nytt. For eksempel da blokka begynte å brenne her. Hva slags engasjement det avstedkom fra menigheten, men også fra folk rundt. Der vi samlet klær og så videre. Og en kan si i en annen sammenheng med angrepet på Twin Towers, og hva som skjedde da med den type hvor vi søkte sammen for å snakke med hverandre, for å unngå konflikter videre. Så vi skal ikke se fram til brutale endringer, men det kan godt være at det er store utfordringer rundt oss som også vil gi en ny impuls til oss som kirke, og hva vi kan bidra med å være for folk. Jeg jobbet jo et år i et næringslivsfirma i Drammen, og som samarbeidet med Terje Stykke fra Mjøndalen. Og Terjes, en av hans mantra er jo at i enhver krise ligger det også muligheter. Ja, nettopp. Ikke sant? At da må man tenke nytt. Ja. Per Roar Ekeland, takk for en fin samtale. Like måte. Du har nå lyttet til en episode av podcasten fra Fjell kirke i anledning 40-årsjubileet i 2024. Mer informasjon om podcasten, kirken og jubileet finner du på nettsiden fjellkirke.no. Meld deg gjerne også på kirkens nyhetsbrev for oppdatering om det som skjer her. Podcasten gis ut av Austafjell menighet, og redaktør og programleder det er Ivar Flaten.